La verdad. Tú se quedaron, mae. Ja, det drifter kan ta. Antenne.
Der. Bak oi. Ops. Da er vi i bilen. Jeg springer rundt, tenker jeg. Hadde ikke sjans. Er det her oppe? Kan det ikke stå rolig, ja? Helvete! Der er det. Der. Lettere med strikeren, vet du. Den jævla sniperen. Ja. Jo, han er der. Oi. Nå skal det være rolig. Nå er det bare fem igjen. Jo, takk. Ja, den treffer ikke med den heller, så. De er der oppe.
går bort här åt. Han kommer här. Det är en hus, tänker jag. Ja. Gick ut på andra sidan. Fyllt upp. Ja. Kom igen. Ja. Ja, det var helt sikkert. Nei, du kommer på her på innsiden her, ikke det? Akkurat på innsiden. Det er de tre andre jævlandene. Der. Juni. Jeg skyter på lastbilen. Ja, de går jo mot hverandre. Han ene står bak der. Å faen. Nei, da gikk det. Akkurat. Ja. Det bare krøyp innatt denne jævla veggen. Nei, det er begge to. De er på samme lag, de. Der, oppå der. Oppå. Dør.